God morgen alle, da er klokka 10.15, og vi starter opp. I Sogndal er det fantastisk vær i dag, jeg vet ikke hvor det er på dikka kant, men det blir en strålende dag. Føles å bli bra helg også. Vi fortsetter med Bitcoin Whitepaper, grev oss ned i de ulike kapitlene. Det kan kanskje virke så det går litt sent, men jeg tror, som jeg sa I starten, dette, altså dette dokumentet inneholder egentlig alt det viktige vi skal lære. Så at vi bruker mye tid på det, tror jeg bra. Får jeg heller bedre over hvis det blir litt mye repetisjon. Altså virker som vi går et steg fram og I hvert fall kanskje et tilbake. Forhåpentligvis to fram og kanskje et tilbake. Og litt sur kanskje med presentasjonen, jeg litt usikker, for jeg driver jo å oppdatere hele tiden og prøver å legge ut I forkant, og så ja, prøver å få datoer slik til å stemme, da. Men nummereringen kanskje litt forvirrende. Se på datoen først og fremst. Så kan vi se om vi får delt skjerm her. Og får opp presentasjonen. De får si ifra hvis det et eller annet som ikke viser. Ja. Jeg har kallet denne Bitcoin Whitepaper del 2. For vi kom jo ikke gjennom det som var planlagt sist. Så ikke det gjør så mye, sant? Men ja, del 2. Og del 2. Viktigaste først. Eksamen utvidet med 2 timer. Den blir fra 9 til 15, fortsatt onsdag 1. desember. Grunnen at det noen av dere som har eksamen I andre fag, 9 til 1, og da får de en mulighet til å svare på spørsmål. De får I hvert fall en sjanse til å ta eksamen. For kortere tid selvsagt, men likevel. Vi kom frem til at det var den beste løsningen. Flyttet tidspunkt var vanskelig, flyttet dag helt umulig. Så dette var en slags salomonsk beslutning, om du vil. Eksamen blir ikke mer omfattende fordi om tiden utvidet. Den blir akkurat den samme som om det var 9-13. Så jeg kan si, kan aldri tenke meg at de trenger 6 timer på det her, men det noe opp til dere da. De har jo 6 timer til rådighet, hvis de vil bruke det. Ja, samme oppgave med det. Så jeg ser at de har fått spørsmål om. Ja, vi gjør det I Bitcoin-dokumentet. Vi var inne på tidsstempling siste, og så fikk jeg et spørsmål på... Curipodden, så gjorde at jeg måtte tenke gjennom dette her med tidsstempling en gang til. Det som kanskje frustrerende, men mest fascinerende, at du tror du har oversikt over mye I bitcoin, så får du et spørsmål, og så plutselig blir du usikker og lurer på, har jeg misforstyrret dette, eller så må du lese gjennom en gang til. Se om du faktisk misforstår det. Heldigvis gjorde jeg ikke det, men det var en nyttig spørsmål da, fra Erik, som gjorde at jeg sette meg ned og så gjennom en gang til. Så vi skal ta det, gå gjennom det på nytt, og så begynner vi på proof of work, så da altså bevis på utført arbeid. Jeg vil å kalle det proof of work, jeg jo opptikken av at vi skal snakke norsk, gjennom nynorsk, men det jo ikke krav. Men at vi skal snakke norsk, jeg opptikker nå. Men proof of work et så innarbeidet begrep I dette miljøet og i dette kunnskapsområdet, at det vanskelig å... Jeg tror ikke det vanskelig å bruke et norsk ord. Vi kan ikke også kalle det bevis på arbeid, men vi har jo også ulike konsensusmetoder. Proof of work, proof of stake, proof of ditt og datt. I Bitcoin det proof of work, og vi skal gå og gjøre noe der. For dette erfaringsmessig
noe av det vanskeligste. Ikke at metoden er så vanskelig å forstå, men det som ofte er vanskelig å forstå er hvordan henger dette sammen med Bitcoin ellers? Hvorfor er dette så viktig? Ja. Og gjest neste vika blir også en som jobber med Proof of Work, bokstavlig talt. Det er Kjetil Hove Pettersen. Han er daglig leder I et firma som heter CryptoVault. Og de driver med bitcoin-graving. Så mandag, kvart over 1:13:15, kommer Kjetil Pettersen og forteller oss om aktiviteten og utfordringer I det hele. Det nok et tema som jeg kanskje kommer inn på med andre gjester også, men I alle fall mandag det Kjetil som skal fortelle oss. Presentasjonen I dag, den ligger ute på Canvas og heter da, det de ser her, første linje, del 2, og så får vi se hvor langt vi kommer og I neste time, om det da blir også del 3. Og så har jeg laget en mappe under filet, så heter The Bitcoin White Paper Explained. Jeg kom over noen artikler på bloggplattformen Medium, som de kanskje kjenner. Så da har jeg gått gjennom kapittel for kapittel Bitcoin-dokumentet. Det jo perfekt, det jo akkurat det vi driver med også. Og da tenker jeg det nyttig, utfyllende informasjon, så da anbefaler jeg absolutt. Dette pensum? Ja, altså... Nei, hvis du forstår Bitcoin-dokumentet fullt ut, 8 sider, så det jo ikke det. Men hvis du har problemer med å forstå det fortettet dokumentet, så kan vi si at det pensum. Det I hvert fall nyttig å lese gjennom. Det jo da på engelsk. Jeg har lastet ned fordi Medium jo I betalingstjenester, I alle fall delvis. Det ikke sikkert alle har tilgang til den. Så jeg, nå har jeg lastet ned de 4 første innlegg I kapittel, så dekker det kapittel 1-4. Og så skal jeg se og få tak I resten også etter hvert som jeg går frem. Ellers, knytt til pensum, så jeg vet de opptikk nå. Proof of Work. Det står omtalt I Narayanan-boki, kapittel 5. Og transaksjoner, blokker, nettverk, når vi kommer til det, det står da I kapittel 3 I Narayanan-boki. Så vil jeg se at den boki den går jo ganske djupt ned I materien, så de vil jo ikke bli spurt om disse her litt mer finurlige detaljene på eksamen. Absolutt ikke, sant? Det et innføringskurs I bitcoin, blockchain-teknologi, og vi må holde det på det nivået. Så noe av det som står der, den boken kan jo bli vel detaljert. Så det litt vanskelig å si hva det de kan hoppe over og lese fort over. Mm. Jeg må nesten si at de kanskje må finne det ut selv. Det kanskje et dårlig svar da, men det litt vanskelig å plukke ut ting og si at dette ikke pensum, dette pensum. Igjen, alt som kan knyttes opp mot bitcoin-dokumentet vil og hjelpe på forståelsen av det, vil være pensum. Jeg tror ikke jeg kan si det mer presist. Ja, igjen, det 3. eller 4. gangen jeg viser den figuren her, men I dag skal jeg skal ikke gå og gjøre noe detaljert her, men jeg fant da I dette her, en Medium-bloggen, eller den serien med innlegg til hvert kapittel, så fant jeg en bra illustrasjon her av den samme figuren. Og det her ser de den markert med en rød boks og blå boksa. Og den ganske viktig, fordi alt som rammet inn under den røde striken finnes på blokkjeden. Det på en måte åpent, tilgjengelig for alle. Altså, alle data tilgjengelig. Hvorvidt du kan tolke det jo et annet spørsmål, men alt dette ligger på blokkjeden.
Det som jeg innrømmer med blått her jo den private nøkkelen, og den utenfor blockchain. Kanskje opplagt for dere, men jeg tykker det var en grei illustrasjon av hva som hemmelig, hva som åpent. Den private nøkkelen selvsagt den hemmelige delen, som aldri må deles med noen, og som må beskyttes med alt du har, rett og slett. Tilbake da til, og til tidsstemplingen. Og tidsstemplingen en del av dette her utfordringen med hvordan skal vi unngå at en bitcoin, eller en mynt da, en digital mynt, blir brukt, samme mynt blir brukt to ganger. Det som da heter double spending på engelsk, om vi kan kalle det dobbeltbruk, eller kopiering. Husk at vi ikke har noen sentral aktør her som kan gå god for transaksjonen, og som kan sjekke at denne transaksjonen, den har vært brukt tidligere. Da må vi ordne transaksjonen slik at vi har en visshet i hva kronologisk orden de kommer i, altså at en transaksjon har kommet før en annen. Og det må være på en måte et stempel på at denne transaksjonen, den ligger alt i blockchain. Du kan ikke prøve, hvis du prøver å bruke den samme mynten en gang til, så vil nettverket avvise den. Alt må derfor være åpent. Og så vi jo da, det en viktig ting, transaksjonene må være stemplet, men så spørsmålet på Kuripodden var, det jo ikke hver transaksjon som blir stemplet. Det et knipp, og der var jeg litt utydelig siste, det et knippe av transaksjoner som blir stemplet. Blokki, så inneheldig fra en, får vi si, til noen tusen transaksjoner, blir tidsstemplet. Ikke hver enkel transaksjon, men på den måten blir jo også hver enkel transaksjon tidsstemplet. Hele bunten med transaksjoner blir da tidsstemplet. Og tiden, den blir angitt i noe som heter Unix-tid, og det antall sekunder fra 1.1.1970. Så kanskje kan kalles Unix fødselsdato, litt usikker på det, men Unix ble konstruert og laget på den tiden, og Unix et operativsystem, det vet jeg sikkert. Ja, det tidsstempling, vi skal se litt mer på det. Ja, og så en ting til. Den eksakte tiden ikke så voldsomt interessant. Den må være innenfor et visst intervall i bitcoin-sammenheng, men fordi vi ikke kan stole helt på klokker rundt omkring i verden og litt ulike ting. Du kan også manipulere tiden. Det blir også gjort. Så er ikke den nøyaktige tiden så interessant. Det som jeg sa sist, den kronologiske orden, at en transaksjon kommer før en annen. Det er det som er viktig her. Og her ser de tidsstemplingen slik han uttrykt i bitcoin-dokumentet. Den inngår jo da i denne hash-verdien. Så blir gjort hashing av hver enkel blokk. Og i denne Medium-artikkelen så er det utfylt litt med sett på noen forklarende blokk N og blokk N pluss 1, og vi har transaksjoner. Der som står item er jo da transaksjoner, og hashen fungerer som en tidsstempel. Og det viktige her at transaksjonene som ligger i blokk N, de må ha kommet før transaksjonene i blokk N pluss 1. Omtrent så den første, altså Genesis-blokk, der vi så et sitat fra Times 3. januar 2009. Så da beviste at Genesis-blokk må ha kommet etter
den datoen. Men her er det at en transaksjon I blokk 1 må ha kommet før transaksjonen I blokk 1 pluss 1. Og som sagt, prøver noen å bruke en transaksjon som finnes I blokk 1, prøver å bruke den om igjen, så vil den bli avvist av nettverket. Den vil bli avvist av nodene I nettverket. Vi skal se på et eksempel her, hvordan dette, et forsøk på dobbeltbruk, hvordan det kan se ut. Og da de kjente personene Alice og Bob, hvis det var borte I kryptografi, så vet jeg at det noen personer som da går igjen I alle eksempel. Det Alice, så da egentlig symboliserer bokstaven A, så det Bob på B, det Carol på C, så det vel Dave på D og Eve på I, og så videre. Men I alle fall, her har vi Alice og Bob. Alice har 5 bitcoin. Hun har I alle fall 5 bitcoin, for hun har fått dem av Frank I en tidligere transaksjon. Og Alice skal da kjøpe I vare fra Bob for 5 bitcoin. De ser dette et gammelt eksempel for 5 bitcoin. Det kunne jo, dagens verdi av 5 bitcoin jo ganske mye da. Men glem det. Hun skal kjøpe en vare av Bob for 5 bitcoin og sende da en transaksjon til han. Og så prøver hun å lure Bob fordi hun teker den samme transaksjonen og sender tilbake til seg selv. Altså hun lager 2 transaksjoner med samme inngangsverdi, eller samme input. altså de 5 bitcoin som hun har fått fra Frank. Bruker de rett og slett 2 ganger. Eller prøver å bruke det 2 ganger, slik denne her figuren viser da. Først en transaksjon til Bob, og de ser samme transaksjon, men da til seg selv. Og hvis dette lykkes, så har jo, så vil jo Alice kunne få gratis vare, verdt 5 bitcoin. Så det kanskje verdt å ta den og prøve på det. Det interessante her at begge de 2 transaksjonene, de blir sendt ut fra Alice sin PC eller mobil, hvor hun nå bruker, altså fra Alice sin Bitcoin-lommebok. Og begge transaksjonene gyldige. Husk da. Det ikke mulig for nettverk å si at den ene mer gyldig enn den andre. Alice kan godt overføre 5 bitcoin til seg selv, 10 nye adresser, sånt. Fullt mulig da. Så nettverket vet ikke hvorfor en av disse bør enda opp I blokkjeden. Det helt umulig for nettverket å si. Og transaksjonene kan ta ulik rute I nettverket, sant? Og de kan nå fram til noder og til slutt en graver, eller flere gravere, altså minere, på ulikt tidspunkt. Det helt umulig å si hvorfor en av disse vil bli inkludert I si neste blokk. Da kan ikke vi si. Det kan godt hende at Alice sin betaling til seg selv den som da blir plukket opp først, inkludert I blokk, og da og tidsstemplet. Og da vil Bob sin transaksjon være ugyldig. Da får vi håpe at Bob, som da har fått den transaksjonen, han mottekker transaksjonen, for han har jo en bitcoin-node som står og lytter. Han mottekker transaksjonen for Alice. Ikke klar over at Alice har sendt en annen transaksjon. Og så fort han får det han tror betaling fra Alice, så sender han vare til Alice. Dumt gjort av Bob. Vi må si til Bob, ta det litt med ro her, fordi hva bør Bob gjøre da, for å gjøre for han sikrer seg ja. Altså han må vente til nettverket har avklart hva slags transaksjon det, så blir han endelig her. I bitcoin-sammenheng,
hvis han selger varer, så har en viss, har litt, litt verdi. Litt av hvor mye han villig til å risikere det. Men la oss si at dette i varer, så verdt en god del. Så bør Bob vente til det kommer 5-6 nye blokker. Etter at han har fått melding om transaksjonen, at han har fått overført bitcoin for Alice. Etter 5-6 blokker, så er nettverket, så er transaksjonen på det nærmeste endelig og i praksis umulig å forandre. Og i dette tilfellet så vil da Bob se at ok, han fikk ikke bitcoin, for Alice sender de bitcoin tilbake til seg selv. Og da ble det den gyldige transaksjonen som enda opp i blokkjeden. Så her kunne Bob virkelig ha gått på en smell hvis han ikke hadde ventet i 5-6 etter 5-6 blokket. Og i tid, vi vet at gjennomsnittstiden mellom bitcoin-blokket er 10 minutter. Bitcoins hjerterytme, puls. Så Bob må jo da vente cirka en time i gjennomsnitt før han er sikker på at han eventuelt har fått pengene, altså bitcoin, eller sikker på at han faktisk ikke har fått det. Så dette er da måten dobbeltbruk, double spending, kan foregå og kan prøves. Og bitcoin-nettverket har da mekanismer for å hindre det. Og det er jo her proof of work og grave operasjonen kjem inn. Håper de skjønte det. Og det viktige her er at begge de to transaksjonene i gyldige nettverket har ikke noen mulighet til å avgjøre hvorfor en skal vi plukke opp, inkludere i blokk. Det er hipp som happ, rett og slett. Så nettverket avgjør det etterpå. Etter at en av de er plukket opp, kommer ny blokk, og vi har fått nye blokker, så kan vi si med sikkerhet, ok, det var Alice sin betaling til seg selv, så ble den endelige betalingen. Proof of work, bevis på utført arbeid. Det er da bitcoins konsensusmetode. Konsensus, vet du, betyr komme til enighet. Altså, i dette tilfellet, bli enige om tilstanden i nettverket. Hvis vi ser på forrige eksempel, bli enige om er det Alice sin betaling til seg selv, eller er det Alice sin betaling til Bob, så er den endelige statusen i systemet. Hvis vi ikke hadde hatt, altså vi hadde jo da, transaksjoner blir kringkastet til alle nettverket, de blir inkludert i blokk, tidsstemplet, blokket blir tidsstemplet, lenket sammen, hash-lenking. Hvis det ikke var noe mer enn det, hvordan skulle vi ha unngått, hvordan skulle vi ha avgjort den situasjonen som vi viste i eksempelet? Når Alice sin transaksjon til seg selv var inkludert i blokk, la oss kalle den blokk N, så vil jo nettverket vite at ok, da kan jo ikke Bob sin betaling inkluderes. For alle kan se at den transaksjonen den ligger i blokk N. Vil ikke det være nok da til å unngå dobbeltbruk? Ja, vi vet da at svaret er nei, det er jo ikke nok til å unngå dobbeltbruk, fordi vi har noe som heter temper evidence, altså på, i datavitenskapen så har vi noe som heter temper evidence, og det betyr at det forsøk på endring er synlig. Og så har vi noe som heter temper resistance, altså motstandsdyktig mot endringer. Hash-lenkingen og den tidsstemplingen
den er det som heter temper evident, altså lett å se om noen prøver å endre transaksjoner tilbake i tid, men voldsomt viktig, ikke, det er ikke det som hindrer å gjøre om at transaksjoner. Det som hindrer at transaksjoner litt tilbake i tid blir gjort om, det er rett og slett proof of work. Det krever mye arbeid, altså i bitcoin i form av elektrisitet til å drive spesialiserte maskiner, så utfører det her proof of work-metoden. Og da å gjøre om at arbeid i tidligere blokket koster mye elektrisitet, mye maskinvare. Og ikke bare må du gå tilbake og gjøre om, du må også holde tritt med blokkskjøret, så da fortsette med nye blokker. Du må jobbe på to fronter. Tenker ikke Karsten Warholm, så da springer 400 meter hekk. Og hvis han da vil tilbake og rette opp en hekk, så da en eller annen grunn har ramlet, det vil være dumt av han da. Men la oss si han gjør det da, sant? Må han først tilbake til den hekken, og så må han ta igjen de andre, så da har stormet videre. Det er litt det samme med proof of work. Hvis du prøver å lure systemet og gå tilbake og endre ting, du må da gjøre minst dobbelt så mye arbeid som de andre du konkurrerer mot. Spørsmål om det er til hinder at du må vente opp mot en time på en endelig bekreftelse. Det kan jo være det, sant? Men da tilbake til selger du i vare. La oss si, jeg selger denne Vetle Bitcoin-boken for 149 kroner. Skal jeg da vente en time før jeg sender boken? Det blir jo ikke... Ja, kanskje jeg skal gjøre det. Er det noen som har lyst til å svindle meg for 149 kroner? Jeg tenker jo da, ok, da får jeg bare gjøre det. Så da hadde jeg ikke da, gjort det å sende boken med en gang. Men det er klart, er det i vare eller en tjeneste som er verdt flere tusen norske kroner, så vil du tenke deg om, og da vil du ha forsikring på at du får endelig oppgjøre at det ikke blir lurt. Og så kommer jo også borti det der med bruk av Lightning-nettverket, så da et betalingssystem utenfor blokkskjeden, der du nettopp kan betale småsummer, og der oppgjør skjer med en gang. Det er ikke noe proof of work involvert i bruken av Lightning. Der er det andre mekanismer. Hvis det der forsøk på lureri, så det kan være, så må en rett og slett gå til Bitcoin-blockchain og få avgjort hvem er det som er rett her. Hvis du prøver å bli svindlet, så vil du stenger den kanalen du har, og så går tilbake til Bitcoin-blokkskjøet og gjør opp, og da vil noen som prøver å svindle deg, da misser ikke bare da han har svindlet til seg, men alt han har låst fast i kanalen. Så det er et system som virker på en litt annen måte, men vi vil se at betaling, mindre summer, vil etter hvert stort sett gå over Lightning, alt sammen. Bitcoin-betalinger blir for verdifulle varer, store overføringer, store verdier. Og fordi det blir for dyrt å bruke Bitcoin-blokkskjøret til småting. Ja. 10 minutter er et snitt. Det kan, som vi sagt her, det kan jo ta 20 minutter mellom blokket, sant? Hvis vi får kraftige korreksjoner i, altså store endringer i samlet reknekraft i nettverket, så kan det jo ta lenge tid. Det er helt rett. Så en time er jo bare slik i teorien da. Nå viser det seg at det er sjelden at den tiden mellom blokket varierer voldsomt mye.
stort sett så är det små variationer, men i snitt, men också att det är genomsnitt. Vi ska in och se på blocket i samtid och se hur lång tid det är mellan dig. Vi kan kanske ta er i nästa timme. Då ser vi att det varierar en god del. Det är helt rätt. Så detta är snitttal. Ja, proof of work är en måte att låta flertal avgöra. Och flertalet, ja, det är inte en avstämning på den måten, men det är en slags, här är det flertalet av räknekraften. Vi kunde tänkt oss att vi har ju då Bitcoin-nätverket med någon tusen noder, alltså de som då kör den fullständiga programvaran. Vi kunde tänkt oss ett system där de rätt och slett stämde över för hver block. Du hade en avstämning och hvis flertal stämde OK så var blocket godkänt och du gick vidare till nästa. Det är problem på nätet med lika avstämningar för det är så lätt att lura systemet. Det är ju dessvärre inte lika att en node en stämma. En node kan ju då lura till sig många tusen stämmer. Alltså det så då heter ett Sybil-angrepp. Du tar kontroll av många datamaskiner och så kör du ett på något sätt angrepp med då en massiv här av noder eller PC. Så du kan inte bruka den metoden. Det här vi är tillbaka till den här arbetsinsatsen. Du kommer inte utanom den i Bitcoin och i konsensussammanhang. Det finns andra metoder. Det ska vi komma in på senare. Men proof of work är den dominerande i Bitcoin. Den är fortsatt dominerande i Ethereum och en del andra kryptovaluta. Och så finns det som sagt andra metoder som vi ska se på. I Bitcoin-dokumentet så står det väl en CPU, en stämma. Och här må vi förstå CPU, liksom Satoshi Nakamoto beskriver det, så inte en PC eller en node, men rätt och slett kraften, processorkraften i CPU-en, alltså den centrala processorn. Och slik var det i starten när Bitcoin var satt igång, för då skedde ju gravingen med ordinär PC. Och då var det ju i praxis en CPU, en stämma. Och så det jag vet så är det då den längsta kia tillfället vi får en splittelse av kia, så är det den kia med mest samlad räknekraft bak sig, så är den rätte. Och Bitcoin är baserat på, eller hela proof of work är baserat på att hvis flertall är, och räknekraft är ärliga, flertall av gravraden, mineraden, hvis det är ärliga, så vill de producera den längsta kia och per definition den rätta kia. Och allt är fryd och gammen. Så halvparten är viktig här. Och hvis du ska angripa Bitcoin-nätverk eller ett proof-of-work-system, så är det då så heter ett 51% angrepp, så är det då det skumla. Hvis någon klarar och hvis någon med onda hensikter samla mer än 50% av räknekraften, så kan de börja göra skumla ting. De må som sagt göra om att tidigare uträkningar, så det är tvilsamt om bara 51% vill hålla till att göra stora ändringar. Men med 51% så kan du göra en del ting som inte är bra. Vad är det då proof of work går ut på? Alltså det arbetet som blir gjort i den metoden, det är rätt och slett att genomföra en hash-operation. Och hash, som inte har något gott norsk ord för, inte då heller då. Vi var väl inne på det med hacking. La oss säga att du hackar ting i småbitar och blandar det på en slik måte att du är helt umulig att sätta samman att det. Så får du ett bild på hur en hash-funktion gör det. Man hackar upp en text, informationsmängd,
på en slik måte at du ikke klarer å sette det sammen. At det, den er en envegsfunksjon. Du kan ikke få tak i utgangspunktet ved å se på hash-resultatet. Det er den absolutt viktigste med en hash-funksjon. Og så er det en del andre krav til hash-funksjoner. Så de ser blant annet i Narayan-boki, som beskriver det ganske inngående. Men det absolutt viktigste er at den er en envegs. Kan ikke gå tilbake. Det finnes mange hash-funksjoner, og den som blir brukt i Bitcoin heter SHA-256. Og SHA står vel for Secure Hash Algorithm, hvis jeg ikke tar feil. 256 betyr at resultatet av en hash-operasjon er 256 bit lang. Og hvis de deler på 32, så får de vel antall... Nei, deler på 8, så får de antall tegn. Og jeg lurer på om det er 32 tegn. Jeg, hvis dere rekner det der fort, så ser de vel da. Jeg lurer på om det er 32 tegn. Så da, hvis du skal lese resultatet. Dette er en... Ja, jeg er litt usikker på hva hen denne illustrasjonen henter ifra, men til venstre her, den, så står previous block, så ser de det grå feltet her. Det er det som blir kallet block header, altså hoved på blokket. Altså i hver blokk inneholder noen faste felt i starten før transaksjonene kommer på rekke og rad nedover. Det er først et versjonsfelt. Vi skal kanskje komme inn på det akkurat, men vi hopper over det akkurat innan omgang. Og så er det hash-verdien av forrige blokk, og det er jo slik det som blir lenket sammen, altså blokken blir lenket sammen. Og så er det en hash, eller det som heter Merkle-Roti, så da er en kallet nesten en tversumme av alle transaksjoner i blokket. Det blir hashet to og to transaksjoner sammen i en tre-struktur til du står rett med en hash-verdi, og det er rot-verdien, og det blir kallet Merkle-rot. Det er tidsstemplingen, tiden, i Unix-tid, og så er det den som heter bits, så da er vanskegraden i, for den blokken, kravet som graveren må oppfylle hvis de skal lykkes til å finne den nye blokken, finne en verdi som da tilfredsstiller kravet. Og så er det noe som heter nonce. Og nonce er bare et tilfeldig tall. Den blir brukt fordi hash og, slik, og disse feltene, det er prøving og feiling. Det er ingen annen måte å finne et resultat som tilfredsstiller kravet enn å prøve og feile. Så da må du bare starte. Vi skal gjøre et forsøk på dette. Da de kan få leke til de gravere. Og de skal også få belønning. Så det blir jo interessant. Og annonsen er da bare, la oss si at du starter på en da. Så utfører du en hash og det er feltet. Ser du på resultatet? Nei. Du klarer ikke å finne en hash-verdi, så da for eksempel starter med et visst antall nuller, så da er kravet. Ok, du øker annonsen til to, prøver igjen, og så videre, og så videre, og så videre. Dette, når vi gjør det manuelt, så er det slik vi gjør det, men altså i Bitcoin-nettverket så blir det utført vanvittig mange hash-operasjoner per sekund. Det ligger til det helt nesten ikke å fatte, så det er et ja, det er enormt arbeid som da blir gjort rundt omkring i verden. Det er også slik at den hash-metoden SHA-256 blir utført to ganger. Først så utfører du en hash og det feltet som jeg snakker om, og så utfører du en hash og resultatet igjen. Så det er en slags dobbelt, en dobbelt funksjon her. Så, og hvorfor det er gjort, det kan jeg ikke svare på. Kanskje det står i denne Medium-artikkelen, kanskje det står i boken også, vi kanskje sjekker. Er det en annen illustrasjon av det samme? Det sier at feltet har litt andre betegnelser.
Men det är också det samma då. En ting de kan lägga märke till här är att alltså i och med att det har utförts ofattligt många försök här så är det ju inte nog med den nonsvärdien. Den blir ju den har ju den rummar ju visst många tal då, och det blir ju det blir ju utbrukt på brukt i ett sekund. Så vi tränger flera på något fält för att kunna variera och få nya hashvärdier. Tiden är en av de fälten så då blir varierat lite grann för att få nya hashvärdier. Därför ser jag att själva tiden kan inte brukas som en slik absolut värde i blocksammanhang, för de blir brukt till att justera och pröva ut nya värdier. Men det är alltså första transaktionen i hver block heter Coinbase-transaktion. Den har ett fält där du kan också lägga in olika värdier, och där har du ganska mycket plats, så att den är viktig när du då ska pröva ut ofattligt många värdier för att komma fram till en. Du ska inte fram till en bestämd värde. Det är viktigt att vara klar med här. Du ska bara finna en hashvärde som är mindre än ett uppgitt tal, uppgitt mål. Och då betyder att två gravare kan ju finna korrekt, alltså kan finna hashvärde så bägge två uppfyller kravet. Och vi ska se på lite senare vad sker då. Hvis du får två gravare som finner en ny block omtrent på samma tid och så kringkastar det nätverket, då får du en midlertidig splittelse av nätverket. Det ska vi se lite senare på hur det blir löst. Ja. Det är markerat i fältet här. Och vanskegraden blir bestämt av antal nollor i starten av hash-resultatet. Det är flera nollor. Det är vanskeligare, och detta är en exponentiell funktion. Så ja, så vanskegraden ökar exponentiellt till flera nollor. Det blir kraven i starten. Uppgåva här, ja. Kan vi rätt sätt sätta igång nu? Ja, vi prövar med en gång. Hvis vi går in på en adress som uppgett här. Och så startar de med ordet high, hook case sensitive, stor H. Och så prövar de high 1, 2 och så vidare. Och så ska de fram till den första som då finner en hashvärde som startar med 0. Den får 6250 satoshis i belöning. Så sätt igång. Vi ska åka så först finna ett svar så tillfredsställer krav vi. Ska starta med en noll. Vi går kanske lite in i pausen här, men då får de våga sig. I och med att det är satoshis att vinna här. Hoppas du skjønte oppgaven. In på den hash-kalkulatoren. Prøv å rikke fram full fart. Hei med stor H. Först så postar jag i chatten hva slags innvärde som ger ett resultat med noll när man vinner. Jag lurer på om hej, jag ser att om Arne var först. Jag har inte checkat, men jag ska ta checka i pausen och så ska vi kora en vinnare när vi kommer tillbaka. De får bara fortsätta räkna, sant? Men nu har jag ju jag har ju en tidsstämpling i chatten då. Fantastiskt bra. Och jag tror inte de kan gå tillbaka i chatten och förändra, sant? För det är ju nästan så blockerat det här. Ser det ut så Arne fann värdien först, men jag ska ta och checka att det stämmer.
Vi tilbake kvart over 11, og så ser vi hvem som klarer dette først. Ok.
Ja, då är vi tillbaka. Och vinnaren var faktiskt Nils Ove. Det visade sig då, jag trodde ju haj 16 skulle vara rätt resultat. Det är ju också för så vitt då. För det ser att hash och den strängen eller den invärdigen, den ger en noll i starten. Men Nils Ove, han var kjapt ute med haj 21. Och den ger också en noll i starten. Sant? Så Nils Ove var faktiskt först till att finna ett svar som uppfyllde kravet. Kravet var att resultatet skulle börja med noll. Så Nils Ove får 6250 satoshis. Och då må du, för att kräva dig, så må du få dig i lommebok som stöttar Lightning Network och sända mig ett krav, en faktura som heter Lightning-systemet, invoice. Ja, det får bli din utfordring. Och Jörgen och Åsil hade ju också rätt, och Jörgen var ju först ute med Hi 16. Så bägge svaret är för så vidt rätt, så här är det den som först finner ett svar så tillfredsställer kravet. Jag har gott spørsmål här. Hvorfor fikk du så många korrekta svar? Och det är ju så det blir svart här. Det är så många möjliga svar här. Det är inte så vanskt att finna en hash som startar på noll. Du får ganska många varianter som vill ge dig noll. Tillbaka till, ska vi se. Det är alltid lite farligt med konkurrens, sant? För det är viss Jörgen och Åsil är lite, i alla fall Jörgen är lite sträng här, så kan du ju säga att uppgåvan var ju att du skulle starta med hej och så skulle du öka. Kalla nons då. Nonsen var den är ju då talar du föje till hej för att då få en ny hashvärde. Så helt strängt inte, så skulle du då öka inkrementellt, men jag tänker att det poängen med uppgåvan, det var ju att illustrera proof of work-metoden, och jag tänker att det är en bra illustration, för det är akkurat slik proof of work-metoden i Bitcoin föregår. Du har någon fasta värdier som du kan då sammanligna med här. Alltså, det är ju då värdier nere i fältet som vi snakkar om, så utgör det block HV, block header. Och så har du särskilt en värde som du kan ändra ett eget för gott befinnande, nonsen. Och du har någon andra fält också. Du, hvis inte den är nog, så kan du också pröva andra fält. Men i bund och grund så är det akkurat den samma operation som vi nu gjorde. Men de första till att finna en värde, så hashvärde som uppfyller kravet, egentligen då mindre än en uppgitt värde, ska starta med visst många nollor. Och i Bitcoin är det ganska många nollor nu. Jag måste säga, jag är osäker på hur många nollor kravet är för tiden. Kanske någon av er kan veta. Men alltså, egentligen var det den övelsen vi gjorde nu, så är proof of work-metoden. Och du kan säga, för de som deltog i detta, viktigt då att kringkasta rätt svar så fort som möjligt. Ni såg vi gjorde det för andra, för det finns flera korrekta svar. Och det gör det också i Bitcoin-systemet. Det är ganska många korrekta svar, själv om vanskeligheten är ganska stor, så är det många rätta svar. Men det är den första till att finna ett rätt svar. Så då får belöningen. Och 6250 sats, de ser ju hur jag hämtar den stölsen ifrån.
Jeg går ut for tre, da. Sier ikke mer om det. Det startet. Ja, her ja. Ja, vi kan jo bare, ja, Håkon viser jo da nyeste blokk, hashen i nyeste bitcoin-blokk. Og den har ganske mange nuller. Så da er kravet. Litt vanskelig å telle, kanskje. Det er 16. Ja, men de sier jo da hvor mange som kreves nå for å få et godkjent resultat. Når bitcoin var sett i gang i 2009, så var jo stort sett Satoshi Nakamoto alene i starten, og utover 2009, 2010, så skjedde den gravingen med vanlig CPU, altså vanlig PC-prosessor. Etter hvert så flere deltok i denne konkurransen, så måtte den over på kraftigere verktøy, og da var det i første omgang grafisk prosessor, som også er en del av, det er jo egentlig skjermkortprosessor da, så også en del av en PC, og de kan jo vite at mesteparten av dagens Ethereum-graving skjer jo fortsatt med GPU. Og det er jo fordi det er gjort en designvurdering i Ethereum som gjør at det er vanskelig å utvikle spesialprosessorer for Ethereum-graving. Det er bevisst. De vil at du skal helst bruke vanlige PC-er eller PC-komponenter. De vil ikke at det skal være spesialutstyr. Men i Bitcoin, så på grunn av hash-metoden, så da er SHA-256, så er det litt og bygga special processorer så då löser akkurat den speciella uppgåva. Slike processorer heter ASIC, Application Specific Integrated Circuit. Och det är en rätt och slett en one trick pony, alltså en processor som bara kan göra en ting. Den är specialdesignad för att utföra SHA-256-uträkningar. Den är jättegod till att göra det och kan ingenting annat. Det är alltså ett trix och inte något mer. Men den behöver inte mer för det är det akkurat den ska göra. Jag ser det i en kurva över ja. Har du en extra nulla så hade du fått 6,25 bitcoin där var nog okej. Lite extra uppgåva då. Hva er verdien av 6250 sats i dag? Jeg tipper Nils Ove har alt reknet det ut. Vi ser hva han hadde gjort da. Fort som F. Her er utviklingen, prosessorkraft, reknekraft. Og det ser det startet helt nye på, i 2009 på CPU. Hele første året, og så begynte det å stige bratt oppover med først grafisk prosessor, og så noe som heter FPGA, så da er en type, ja, det står for field, field programmable gate, er det tror jeg det står for, men vi trenger ikke bry oss om det, i alle fall en videreutvikling, det er en prosessor du kan programmera eller på en måte, ja, programmera selv til å gjøre visse instruksjoner. Den overtok i kort stund, og så fra 2013 så var det spesial utstyr som gjaldt, og de ser at det startet med ganske enkle den nanometer, det jo da avstanden mellom kretsene i prosessoren, og de begynte jo med ganske stor avstand. Sammenlignet med vanlige PC-prosessorer, så var jo dette, skal man si, ganske tilbakestående prosessorer da. Og derfor skjedde utviklingen utrolig fort. Og problemet her fra 2013 og utover var at du bestilte utstyr, og lenge før du hadde fått utstyret, så var det på en måte avleggs. Den utskiftningstakten var utrolig høy. Til vi kom ut i 2015-2016 kanskje, da var prosessor
kvaliteten eller man säger kraften, tätheten kom ner på 16 nanometer, så då var det att närma sig vanlig PC-processor, vanlig processorutveckling. Nu är vi ner på 7 nanometer i ögonblicket och det blir det är fortsatt och det är utveckling på 5 nanometer. Det är ju så att det gränsar för kortett, så kretsen, det fysiska gränsen för kortett kan placeras utan att det får trubbel. Och med, kan man säga att det närmar sig då, den fysiska gränsen. När du kommer ner 5 nanometer så är det vanskeligt att komma längre ner. För då måste du göra andra optimaliseringsting för att få mer räknekraft. Ett av fältet i block HV, block header, är vanskegrad. Och det är en värde som förteller hur krav är till hashvärden som ska finnas. Egentligen då, hur många nullar må hashvärden starta med för att det ska bli godkänt? I Bitcoin så blir den justerad för hver 2016 block. Och då vill säga i vanlig tid så vill det säga cirka hver 14 dag. Så blir den justerad upp eller ner. Då är det en enkel formel i Bitcoin-programvara så täcker och räknar ut genomsnittstiden mellan hver block för de sista 2016 blocken. Visst och idealtiden, idealet är 10 minuter. Hvis gjennomsnittstiden mellom de blokkene i siste periode er mindre enn 10 minutter, da må vanskegraden økes, fordi da går det for fort. Det skal ikke ta, det skal ta 10 minutter. Ikke mindre, ikke mer. Og omvendt, hvis gjennomsnittstiden mellom blokken viser seg å tykke mer enn 10 minutter, så blir vanskegraden reducerat. Då blir det lättare att grava. Och det är en enkel ökning eller reduktion. Det är procentvis så mycket som tiden har ökat eller minkat förhållande till de 10 minuterna. Så mycket blir vanskegraden ökat eller reducerat. I Bitcoin-gravingen, mining-operationen, den har stort sett för det mesta föregått i Kina. Det har haft en dominans. Mycket för det i starten, mycket av utstyret vart och bli producerat i Kina. Processorn blir producerat i Kina, eller i närheten av Kina. Och utstyret är i alla fall sett samman. Så kallade Bitcoin-minerar. Jag lika kallade gravmaskiner, Bitcoin-gravmaskiner, de blir producerade i Kina och särskilt i starten var det omgöra kort väg ifrån fabrik till operation som möjligt. Ofta var det samma facilitet, samma byggning. Alltså maskinen var sett i drift med det samma de förlåt samlebandet. Kina är ju präglad av alltså där kan det komma alltså allt detta besked ifrån översta håll så sker ting så fort den ena eller andra måten. Det ska lite tid för att bli oro och bevegelse i markedet och i sommar i vår och i sommar så gick myndigheten lite hårdare till verks mot Bitcoin graving. Förbjuda i vissa regioner, stängde ni, alltså fabrikerna måste stänga ni. Och mycket av gravaktiviteten var rätt stoppa över natten. Och vanskegraden var reducerad i löp av kort tid med nästan 50%. Det är otroligt mycket i ett så stort system som Bitcoin efter kvart har varit det. Men det mest imponerande är att Bitcoin fortsätter att ticka och gå. Det blev ju längre tid mellan blocken i den perioden för det var mindre räknekraft. Det tog längre tid att finna nya blocker. Det tog ju nästan dubbelt så lång tid i en periode.
Og så ble vanskegraden justert etter den tiden, ble redusert nesten halvert. Og så kom systemet opp til normal frekvens. Altså et godt eksempel på et utrolig robust system tåler store sjokk uten å gå ned. Det er ganske imponerende. Og nå er mye av graveaktiviteten rett og slett flyttet ut av Kina. Og mye av det har gått til USA, Nord-Amerika, Kanada, USA, andre land, en del også til Skandinavia. Vi skal høre mandag om at det også blir flyttet til Norge, blant annet. Ja, 10 minutter, bitcoins hjerterytme. Faktorer som påvirker hash rate, eller du kan si total reknekraft i systemet. Det først og fremst bitcoin-kursen målt i amerikanske dollar. Altså bitcoin-kurs mot ordinær valuta, om du vil, fiat-valuta. Det er det viktigste. Energiprisen er også viktig. De bør være så låg som mulig for å få mest mulig lønnsomhet. Så er det jo da selvsagt pris og tilgjengelighet og maskinvare som er viktig. Og du har andre operative kostnader. Men bitcoin-kurs og energipris er de to absolutt viktigste faktorene. Og det er fordel med, selvsagt, fordel med billig strøm, ja. Det er jo noe av det viktigste. Og det er også en fordel med kjølig klima, som blir nevnt her i chatten. Derfor er jo Skandinavia, Norge, selv Norge da, interessant for denne type aktivitet. Vi har relativt billig strøm. Vi har et ganske kjølig klima. Og vi har bortimot 100% fornybar energi. Alle ting er jo attraktive for de som driver denne bransjen. Det vil nok Kjetil komme inn på etter hvert. Og masse spørsmål til energibruken i bitcoin, og masse diskusjon. Mye støy. Dessverre er mye mangel på kunnskap. Det er absolutt en sak som vi bør og vi skal diskutere den. Det er ikke det, men vi må diskutere den med utgangspunkt i kunnskap, ikke med synsing og det som ofte blir det, moralistiske standpunkt. Det er et stort problem. Og dessverre så er lite politikere seg forføre og enkel retorikk på dette området. Vi skal komme inn på det også, men akkurat nå dreier det seg om selve metoden og hvordan den fungerer. Ja, mer, altså dette med vanskegrad, vi skal ikke legge alt for stor vekt. Dette er for spesielt interesserte, men jeg går ut for at de er jo stort sett spesielt interesserte. Så har meldinger på i slik kurs. Altså vanskegraden kunne du vært oppgitt sitt helt fast tall. Hvis du ser på den enkle figuren her, vanskegraden går fra 1 til 100. Og hvis vanskegraden skal settes til 50, så kunne jeg sagt at vanskegraden var 50. Men i bitcoin så blir ikke det gjort slik. Vanskegraden blir gitt indirekte. Så han blir gitt så maks delt på vanskegrad, og i dette tilfellet er det 2, så er vanskegraden, eller difficulty, og dermed får vi resultatet 50, men vanskegraden er altså 2. Dette er litt slik, ja, det er måten det blir gjort på i bitcoin-systemet da. Her er formelen for å rekne ut vanskegraden. Det var proof of work, som vi også vil komme tilbake til i måndagens intervju med Kjetil Hove Bettelsen. Da vil det ha mer proof of work i praksis. Hvordan ser den industrien fungere? Så det kan vi se frem til. Over på nettverket, Bitcoin-nettverket.
Når vi sender inn, når vi skal gjøre en bitcoin-betaling eller en bitcoin-overføring, så blir det laget en transaksjon ved hjelp av lommeboken som vi bruker. Når transaksjonen blir sendt ut til de nærmeste nodene, alle så har bitcoin, bruker bitcoin enten i form av en lommebok på mobilen, eller du da har kanskje en full node på PC-en. Uansett så vil du være koblet opp mot andre noder i nettverket. Du sender da transaksjonen til de nodene du er koblet opp mot. De sender transaksjonen videre til nodene de er koblet opp mot. Altså, det sprer seg til hele nettverket omtrent som ringer i vattnet. Alle skal vite om den transaksjonen. Og det er jo noe av det som gjør det lite effektivt hvis vi tenker på kapasitet og fart. Men så de vet, så er det ikke det som er det viktigste i bitcoin. Det er desentralitet og sikkerhet som er prioritert. Hver node samler nye transaksjoner til en blokk. Ja, her må vi nyansere litt. Slik var det i gode gamle dager, da Satoshi og Co. drev på. Da var jo hver PC og en graver eller miner. I dag er det ikke slik på grunn av spesialiseringen. Og hver node prøver å finne svaret på proof of work oppgaver. Slik var det før, slik er det ikke nå. Nodaden, fullnoder som vi snakker om her, de har da etter kort overlete disse to oppgaven til spesialiserte gravere, miners. Og når en node finner et rett svar på å prøve å feile med hash, hash-metoden, så blir da svaret kringkastet til alle andre i nettverket. Hvis vi skifter ut node her med en graver, så stemmer dette. Det, akkurat så i oppgaven vi gjorde da, i forrige time, så er det viktig å kjapt kommunisere at du har funnet rett svar. Full fart, så fort som mulig. Og så blir da svaret sendt rundt i nettverket akkurat som transaksjonen. Altså, du presenterer da i ny blokk med en hash-verdi, så da tilfredsstiller kravet. Det geniale med den, en slik hash-metode er det er vanskelig å teke tid og energi, mye arbeid, å finne rett svar. Det er voldsomt lett å sjekke at svaret er korrekt. Akkurat som jeg sjekket nå at det svaret jeg fikk inn var korrekt, det var jo kjapt å sjekke. Jeg trenger ikke å gjøre noe alle mulige kombinasjoner, sant? Jeg taster bare inn den oppgitt svar og så at det var rett. Akkurat slik er det i Bitcoin-nettverk også. Og nodaden aksepterer da den nye blokken. Hvis alle transaksjoner er gyldige og Bitcoin ikke er brukt fra før. Altså det er en del sjekkpunkt som alle noder utfører. Både når de får en transaksjon og når de får tilsendt i blokk. Og her i siste punkt her må vi også modifisere litt. Det er ikke nodaden som setter i gang arbeid med neste blokk, det er jo graveren. Og det, altså alle gravere, altså alle minere, kjører full noda. Sant? Så der er det en full overlapp. Men ikke alle noder driver med graving. Svært få. Så vi har spesialiserte graveoperatører som også er full noda. Og de setter jo i gang, det er jo et kjemperes dette her hele tiden. Så fort en ny blokk er annonsert og godkjent, så er det omgjøret å sette i gang arbeidet med neste blokk. Spørsmålet til dere, hvorfor kan ikke de som da, i og med at tiden er så ekstremt viktig her, hvorfor kan ikke de sette i gang arbeidet med neste blokk før
de har fått annonsert den siste gjeldende blokken. Hvorfor kan ikke de bare tjuvstarte her? Sett i gang med hash-operasjoner før de har fått den siste blokken. Noen tar et godt svar på det. Ja. Som Anders sier, du må ha tidsstempling, du må ha hash-verdien fra forrige blokk, eller siste blokk, før du kan gå i gang med neste. Det er det som er det geniale her. Du kan ikke starte før du har hash-verdien fra forrige blokk, fordi den skal jo inngå i den neste blokken. Så alle må vente på at det siste blokk er godkjent, og så er det full fart i gang. Konkurransen er i gang igjen. Det er ganske heseblesende, men det er jo maskinen som står og surrer og går da. Dette har vi vel for så vidt gått dyre nå. Ja, vi har fått egne, vi har fått separat kallet gruppe i Bitcoin-miljøet. Vi har en gruppe som heter Gravere eller Miners, og vi har en gruppe som du kan kalle Fullnoda, og du har andre grupper også. Og disse har spesielle interesse, og ikke alltid sammenfallende interesse, og da skal vi også bruke en del tid på. Altså det som du kan si er en slags påstadig, en kontinuerlig maktkamp i Bitcoin-systemet, for så vidt alle, slik vil det være i alle kryptovalutasystemer. Insentiv er da kapittel 6. Hvordan blir belønningen for meningen fordelt? Ja, et bra spørsmål her. Da, altså, gravingen er stort sett organisert slik at det er store kallet gravelaug. Vet ikke hva et laug er? Laug er jo en samling med interessenter. Det heter jo mining pools på engelsk. Du har egentlig individuelle gravere. Jeg har en gravemaskin. Den er ikke aktiv nå, men jeg hadde en gravemaskin som var aktiv i 2015 til 2016. Jeg meldde jo da, jeg drev ikke og opererte på egen hand. Da, altså, da må du ta en vurdering. Du får, det er omtrent så et lodd i lotto. Hvis du er alene, minimale sjanser for at du får lottogevinsten. Men får du den, så er det jo en kjempegevinst. Slår du det sammen og spiller, og så vidt tipping også, sammen med andre, så øker sjansen for å lykkes. Gevinsten må deles på flere. Akkurat slik er det i Bitcoin-graving også. Det er store laug, store mining pools. Mange tusen kanskje så individuelle samler seg i en, altså har en over, har noen som styrer det hele. Og når det slik laug finner en i ny blokk, så blir belønningen delt på alle som har deltatt i arbeidet. De som opererer den poolen eller lauget, de tar et visst gebyr, 1% kanskje. Det er deres fortjeneste av dette, og resten blir da betalt ut til deltakerne. Og slik får du bittelite grann bitcoin, mer eller mindre jamt. La oss si at en slik, dette er rent statistisk, fordi proof-of-work-metoden i bitcoin er rent stokastisk, hvis de har vært borte i statistikk. Altså, det er en ren tilfeldig fordeling. Og det gjør at hvis du tilhører et gravelaug, en mining pool, så har 10% av gravekapasiteten i nettverket, så vil du over tid få 10% av belønningen. Det er statistisk.
Det kan variere mye innenfor en dag og kanskje to dager i vika, to viker. I løpet av lang tid så vil du få 10% av belønningen. Og dermed så kan du også rekne ut hvor stor gevinst du vil få når du så deltaker i slikt løg. Og da må du da sette deg opp mot kostnaden du har, og se hvor høy bitcoin-kursen må være for at dette skal lønne seg. Tilbake til insentiv. Insentiv er jo mye basert på det som heter spillteori. Og mye, en viktig del av insentivet i bitcoin er at det skal lønne seg mer å være ærlig enn å prøve å lure systemet. Og det er jo belønningen for å finne nye blokker, så da er gullrot i her. Og du kan tenke deg at, la oss si nå at noen mining pools, altså gravelaug, slo seg sammen her, og fikk mer enn 50% av grave, altså av reknekapasiteten. Det har skjedd i bitcoin-historien. Men det har ikke skjedd et 51% angrep. Det har derimot skjedd i flere andre kryptovaluta, som har mye mindre sikkerhet enn bitcoin. Men la oss nå si at flere mining pools slår seg sammen for mer enn 51%. Så blir spørsmålet, altså spillteoretisk, så må de da vurdere, vil de tjene mer på å opptre ærlig, få belønningen for å finne nye blokker, eller skal de rett og slett reorganisere blokkjede og gjøre om transaksjoner for å ta en dobbeltbruk, dobbeltspending? Hva ville skjedd hvis det var sett inn et angrepp på bitcoin-blokkjede? Et 51% angrepp. Ja, hva tror du ville skjedd med bitcoin-kursen? Den vil jo da ha rast mot null. Da må jo da disse her graverne ta hensyn til. Dermed så vil det bli voldsomt lite belønning for å gjøre et slik forsøk på juks. Så med mindre de har andre mekanismer som gjør at de vil tjene på det, så vil de tape på en slik operasjon. De vil tjene mer på å opptre ærlig, og det er en viktig et viktig grunnincentiv i bitcoin. Det skal være lønne seg mer å være ærlig enn å svindle. Så, ja. De som da finner en ny blokk, de får jo da belønningen Coinbase. Nye bitcoin, i øyeblikket 6,25 nye bitcoin, men de får også verdien og altså samlet gebyr, så da ligger ved transaksjonen. Vi skal se på hvor mye gebyr utgjør. Fortsatt er det en liten del av samlet belønning, så det er jo bitcoin-subsidiaren, om du vil. Nye bitcoin, så er den store delen av lønnsomheten for graveraden. Så det er jo et stort spørsmål og et vanskelig spørsmål. Hvordan vil dette da gå når belønningen etter hvert går mot null? Den blir jo halvert hvert fjerde år. Da må jo gebyret etter hvert vekse og erstatte mye av den belønningen som ellers forsvinner. Hvis ikke det skjer, så går sikkerheten i nettverket ned. Og etter at alle, praktisk talt alle bitcoin er frigjort, så må jo all belønning skje med gebyr. Hvis dette skal fortsatt surre og gå. Ja, insentivet her er at det lønner seg mer å være ærlig enn å lure systemet. Kapittel 7, frigjøring og diskplass. Alt i starten, og når bitcoin ble konstruert, så ble det lagt opp til at du ikke trengte å ta vare på absolutt alt.
men du kunde rätt och slett beskära, så det heter, prune, beskära blockgeo, ta väck ting så du då först har checkat stämmer, och efterpå kan du ta väck en god del. Men första gång du lastar ner Bitcoin blockgeo, första gång du installerar programvara för att vara en full node, så må du lasta ner hela blockgeo. Och då må du ha plats till att lagra absolut allt. Och jag vet inte om det var förra gången vi såg på, den är ju i blicket i överkant av 400 gigabyte. Inte umulig, men du bör ju då ha minst 500 gigabytes disk för att få till det. Etter at programvara har lastet ned alle blokker, alle transaksjoner i Bitcoins historie, sjekket at alt stemmer, det gjør hver eneste node på egen hånd. Etter at det er gjort, så kan du kutte ut mye av blokkene, og da tar det ikke mye plass. Det är alltså det här. Här var det gammalt tal, 240 gigabyte. Det var väl ifrån förrige Bitcoin-kurs, tippa jag, 2019. Idag är det överkant av 400 gigabyte. Den har jag glömt att uppdatera. Du tränger inte köra en full node för att bruka Bitcoin. Du kan lasta ner en app på mobilen, och det är det de flesta gör. Eller du kan logga in på i växlingstjänsten och bruka Bitcoin, så då ligger där mer så en nätbank. Då måste du vara klar över att det är inte du så egentligen inte du som kontrollerar Bitcoin, men växlingstjänsten, för det är dig som då uppbevarar nyckeln för dig. En jättestor risk. Men alltså, det finns något som heter Simplified Payment Verification, SPV, som står omtalt i Bitcoin-dokumentet. Och där gällde mobillommeböcker, alltså Bitcoin brukt från en mobil i form av en app. Det är en förenklad betalningsmodell. Då på en mobil så har du inte plats till hela Bitcoin blockchain i genera fel tal här, men jag räcker på det. Och då en mobil app i Bitcoin lommebok på mobilen. Då den tränger är alla blockhov. Block headers. Och lagra kunder, inte transaktionen. Därmed så blir platsbehovet mycket, mycket mindre. Då är det viktigt att veta att när du inte har hela tillgång till hela blockchain själv, så må du spörja andra om diverse transaktioner. Och en mobil lommebok är helt avhängig av att stola på en full node, så den är kopplad upp mot. Här är det ett risikoelement. Så vi är klara med det. I mobil, alltså i Bitcoin-lommebok på mobilen, är inte en fullständig node, inte en full node. Den måste börja närmaste full node om saker och ting. Och stola på de upplysningarna så den får tillbaka en viss risiko i det. Kapitel 9, kombinering, splitting av värdier. En bitcoin är i kedja av digitala signaturer, hvis de husker definitionen. Alltså, en transaktion må ha en eller flera invärdier. Alltså, du brukar tidigare inbetalningar till dig själv. Tidigare transaktioner du har mottaget. En eller flera, allt efter hur många du tränger, allt efter beløpet du ska överföra. Och så vill det vara en eller flera utvärderingar. Klick figuren här visar.
Bitcoin kunde ha håndtert hver enkelt satoshi ned på satoshi-nivå, og bare styrt hver enkelt satoshi. Det hadde vært mulig, men det hadde vært lite effektivt. Så derfor blir satoshis samlet, kombinert og splittet. En ting som er viktig å huske på her, at i Bitcoin-programvaren så eksisterer ikke begrepet Bitcoin. Altså, når vi rekner i Bitcoin, så skjer ikke det i programvaren. All håndtering av verdier i Bitcoin-systemet skjer på Satoshi-nivå. Så hvis du kjøper, eller får overført en Bitcoin, så får du egentlig overført 100 millioner Satoshi. Bitcoin kombinerer da et visst antall av de Satoshi, og de kan da også overskriftlig vise kombineres, slås sammen, og de kan splittes. Det er en effektiviseringsmåte. Den andre effektiviseringsmåten, en annen effektiviseringsmåte som jeg har snakket om tidligere, er å samle transaksjonene i en blokk. Det hadde heller ikke vært nødvendig. Kunne hatt de transaksjonskia uten å samle det i blokket. Men igjen, for effektiviteten sin skuld, så er det bedre å samle et knippe transaksjoner i en blokk. Den måten Bitcoin håndterer verdier på, altså for så vidt penger, den heter UTXO. Vi skal se om vi har, ja, det her med, altså det er på en måte Bitcoins kontomodell, heter UTXO. Det står for Unspent Transaction Output. Og unspent transaction output, det er alle betalinger som fortsatt ikke er brukte, som ikke er sendt videre. Det er de som inngår i innverdien av en transaksjon. Det er her du får denne kjeden. Når du skal sende bitcoin videre, så er du avhengig av å bruke noen du alt har fått i en tidligere transaksjon. Dette er ulikt, for eksempel nettbank og det ordinære banksystemet, så da har jeg en kontometode som er basert på et saldoprinsipp, der du bare øker eller reduserer en saldo, et beløp. Ethereum har også den kontomodellen, altså tilsvarende vårt ordinære banksystem. Ethereum bruker ikke UTXO, de bruker en ordinær kontomodell, där det bara justerar antalet upp och ner. En fördel och ulempe med bägge de metoderna. Som vi kanske ska köra på lite senare. För mig avsluta idag så måste vi nett ta ett exempel. Hur sker en bitcoin-transaktion? Och här är det Kari som ska överföra 0,7 bitcoin till Ola. Og Kari, hun har tidligere fått 0,5 bitcoin i en transaksjon, hun har fått 0,6 bitcoin i en annen transaksjon, så hun har til sammen 1,1 bitcoin i to tidligere transaksjoner. Og de to tidligere transaksjonene, de ligger i en database som heter UTXO. De ligger der ubrukte og venter på å bli sendt videre, eller de bare ligger der. Men i alle fall, dette er utgangspunktet før Kari betaler til Ola, eller overfører til Ola. Siden hun skal overføre 0,7 bitcoin, så holder ikke det å bruke den ene av de to tidligere transaksjonene hun har fått. Begge de to er for små til å kunne dekke dette på egen hånd. Altså må hun slå sammen, altså når hun... Jeg sier hun, så er det egentlig lommeboken henne som gjør dette, uten at hun trenger å bekymre seg over det. Men det er dette som da faktisk skjer. Lommeboken kombinerer de to innverdiene, tidligere innverdier, 0,5, 0,6, og gir 0,7 bitcoin til Ola,
till den adressen som han har uppgitt. Och så sände Kari 0,3, eller säg lommeboken till Kari. Hanterar detta för hon. Sände 0,3 bitcoin tillbaka till Kari. Och då i skarpaste av dicka, det är väl alldeles. Ser ju att det här manglar 0,1 bitcoin vänster och höger sida. Och vad är det? Det är ju då gebyre. Allt efter vad lommebok Kari brukar så kan hon enten sätta gebyre i nöjaktig i antal satoshis. Eller hon ofta är det, har hon valget mellan högsats, medelsats, lågsats. Och då är det allt efter kapaciteten i nätverket på den tiden. Hur mycket det vill kosta. Det är lite olika från lommebok till lommebok. Då. Men i alla fall, gebyret vill inte framgå någon plats i bitcoinsystemet. Det är rätt och sett bara differensen mellan in och ut. Det har skett fel här. För de som då programmerar transaktionen själva så kan de ju riskera att gå på en smäll här. För hvis de glömmer att gebyret faktiskt är bara en differens här och ska inte egentligen uppges någon plats, så kan du riskera att sända stora summor till graven. Så då blir glas helt sagt, men lite uheldig för dig. I lommebok vill hantera detta, att vi tränger inte bekymra oss över detta, kun hvis du ska koda detta själv. De färreste av oss ska göra det. Tillbaka till exemplet. Kari hade två transaktioner, så då var två UTXO-er. Två unspent transaction outputs. De vart nu brukte, de är fjärna ifrån UTXO-databasen. Och istället har vi fått två nya UTXO-er. En på 0,7, så Ola kontrollerar med sin privata nyckel. Och en på 0,3 bitcoin, så då är växelpengarna till Kari. Så hon kontrollerar med sin privata nyckel. Slik ser vi att värdier i bitcoin blir kombinerade och splittade allt efter behov. Då är vi vid vägs ände i dag, lite över tiden. Vi är nästan färdiga med bitcoin-dokumentet. Står att det tre kapitel. Och det ska vi ta måndag. Då är vi färdiga med bitcoin-dokumentet och brukt ganska mycket tid på det. Så jag tror och hoppas är värt det. Då må jag ha tack för i dag. Jag kan säga helt till slut. Jag samlar upp chatten och lägger den ut på en egen katalog på under filer i Canvas. Och så prövar jag också att svara på spörsmål som kommer i chatten på Curipod. Visst det inte allt är svart på Bitcoin White Paper Explained, det ligger också på Canvas under filer. En egen katalog som heter The Bitcoin White Paper Explained. Det finner jag i de fyra första kapitlen. Och jag ska lägga ut flera. Jag kan ta det sista spörsmålet, eller det spörsmålet om bitcoincore.org. Inte operativ för januari 2016. Tidigare låg bitcoin-programvaran på bitcoin.org. Så var han skilt ut sitt eget domäne. Så bitcoin.org existerar fortsatt. Men det är mer det är andra informationsresurser om bitcoin än själv koden. Och bitcoin-koden blir ju, den ligger ju på GitHub, så det är vet. Så då är tar de allra flesta öppna programvarusystem ligger
ute. Det är där koden blir vedlikeholden. Men nedlastningen sker på bitcoincore.org. Det var allt för idag. Jag kan också helt till slut säga att jag har börjat att lägga ut föreläsningen ett ska jag säga, utalliga uppfordringar. Men jag har fått en god del spörsmål om det. Och så har jag sett på tillbakemeldingen för Dicka och så sitter jag nu föreläsningen och ser att de, så att säga, alla spörsmål blir stilt i chatten. Så då är inte en del av det som blir synlig. Och då tänker jag att det är oproblematiskt att publicera på YouTube. Så då ligger då föreläsningen efter kvart. I tillägg till Canvas. Jag publicerar det först på Canvas. Det är enklast det. Tack för idag. God helg till alla. Vi snackas på måndag.